Artistliv Marit Vedvik gikk bort på tragisk vis på pinseaften. 45-åringen drukna etter å ha satt fast foten i en glippe på en brygge i Risør. Venner og familie kom til Gjerpen kirke for å ta farvel med tobarnsmora. Presten sa, «Du berørte oss som et streif av sol.» Under begravelsen skylt regnet ned, men da hun ble bisatt, skint sola. Jeg minnes henne livlig. Det var en fantastisk person. Og ja, sånn som jeg og kona mi Maud har jo hatt masse morsomme ting sammen med både henne og Kjetil, så det var gøy. Det er litt sånn som du sa i begravelsen her. Hun var så full av liv og så mye morsomme sprell. Hun ga seg aldri og fant alltid på noe gøy. Hun var en veldig varm og snill person, og veldig blid og positiv. Alltid hadde et flott smil. Hvordan ble dere kjent? Vi ble kjent i Skal vi danse, når vi var med samme sesong der. Så har vi holdt kontakten siden det. Vi var i Thailand for to år siden nå. Da hadde vi 14 fantastiske dager, så vi traff hverandre masse og hadde det masse gøy. Så etter det så har vi treffet hverandre. Vi hadde en kjempemiddag nå for to eller tre uker siden, så her i Skien, sammen med Ronny Hushovd og familie, så det var morsomt. Vi ble kjent om Skal vi danse for 7 år siden, og så har vi holdt kontakt sporadisk og jevnlig, på en måte, veldig sånn til og fra, så det virket veldig uvirkelig. Hun var så utrolig nær når vi var nær, og så var det litt av hvor vi ikke så hverandre på en stund, og så var vi veldig nær igjen, så det er veldig, veldig rart. Jeg synes jeg kjente henne så utrolig godt, og så det var så tett da, i perioder. Hvordan var seremonien? Den var veldig fin. Det var jo en reise gjennom hennes liv og alt hun har opplevd og alt hun har gjort. Det betyr det var en veldig fin og verdig begravelse. Den var jo helt fantastisk da. Det var masse fine taler, masse tårer og mye fin musikk. Den var sånn som hun var? Absolutt. Det var ordentlig fint var det.